folkens, velkommen tilbake til min kanal. Jeg Leon, og det har dere sett i flere. I dag har jeg tenkt til å liksom være litt på kreativ, siden jeg har bygget dette huset. Og så skal jeg liksom, skal da gå bort her da. Jeg skal lage et nytt hus, folkens. Ok, da skal jeg prøve. Jeg kan lage det av. Den skal jeg lage det av. Hva var det? Ok, folkens. Da, vi skal ha liksom en veldig lang episode. Da må vi rett. Det skal liksom, her har fått meg om ute. Jeg lagde meg ute i stedet for inne. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg lager. Hesta mi! Ikke stikk av meg. Jeg ser da at den løper fort. Jeg kan drepe ting veldig fort, siden jeg har den her. Skal jeg gå på liv, folkens? Jeg går på livet. Er det greit? Ok, da bare gjør sånn her. Liv. Klar. Ok. Hoppla, snø. Nå har jeg veldig masse ting. Den er kjempesjap, ass. Ok, nå er det liksom sånn at nå tåler den ikke så veldig mye, så nå har den ikke diamantrustning. Ok, jeg skal gå på kreativ, folkens. Er det greit? Ok, jeg skal bare. Folkens, jeg skal ikke gå inn på den her. Intro. Hvor er ikke kanalen min der? Vi skal det. Ok, da skal jeg bare inn med sånn. Ser, jeg må. Jeg går på kreativ, folkens. Sånn. Hvor går det ikke an å sove? Sånn. Nå sover jeg godt. Ok, da. Tisse. Thank you.
antydningen. Så vi tål kämpebra. Folkens, kom. Jeg skal bare... Den jævla hesten her er kjempebra. Folkens, dere, egentlig, snart skal jeg faktisk fly. Ser du? Dere må holde en space for å fly på Minecraft. Og du flyr kjempefort, altså. Skal jeg love deg du gjør. Her er de tre skissene mine. Jeg har ingenting i dem. Ble egentlig ødelagt. Nå den bare liten. Og sammen med den. Der har den den vanskelig da. Jævlig meg fort. Nå går jeg inn i pappas. Hæ? Hva sa du? Han har jo masse gear. Han er ikke bra gear, altså. Sånn. En shanter. Faren min. Egentlig. Jeg får ikke lov til.
Jævla jævler, egentlig. Nei. Nå går det på liv, folkens. Nei. Der, ja. Skal jeg liksom... Skal jeg ta på den? Den? Og... Å, fytt, jeg mistet liv. Den spiser gress, den vet du. Ja, da. Men jeg prøver å få meg på hesten. Å, fytte, ja! Ja, men jeg prøver å få hesten min opp. Ok, få den. Ja. Så må jeg gjøre sånn her, og så må jeg faktisk da gjøre sånn.
Hoho! Hesten min er kjempebra. Særlig til å hoppe. Sånn, og så må jeg sette den på gjerdet der. Sånn, og så må jeg... Og det er gjerdet. Jeg skal ødelegge de spåkene. Åh, fy. Filen. Der er jerndør. Takk. Men pappa, skal jeg vise deg hva jeg skal ha? Ja. Jeg skal i stedet for ha spak. Ok. Spaker da? Ja, i stedet for knapp. Ja. Jeg finner ikke spak. Den her episoden er jo egentlig bare til å vise frem. Sånn. Inn på dør, inn på dør, inn på dør, inn på dør. Gjør. Vent litt. Sånn. Folkens, det var hele episoden vår. Og snakkes, det var deg. Ha det. Pappa, jeg er ferdig. Pappa, jeg er ferdig. Er jeg ferdig da?